Leksjon 1. Hverdagsoppgaver. Hei Anna, planlegger du å dra til butikken i dag? Jeg må hente noen dagligvarer selv. Ja, jeg skulle akkurat til å løpe til matbutikken. Jeg er tom for en haug med nødvendigheter. Perfekt, jeg kan følge med hvis du ikke har noe imot selskapet. Jeg må fylle på kjøleskapet og panntryt også. Ikke i det hele tatt, jeg vil gjerne ha deg med meg. Det er alltid morsommere å løpe ærend med en venn. Flott, jeg setter pris på det. Jeg skulle bare gå alene, men dette vil gjøre turen mye morsommere. Definitivt. Vi kan dele og erobre listen, dekke mer terreng på den måten. God idé. Hva trenger du å hente i dag? Vel, jeg begynner å gå tom for produkter, så jeg må ta litt frukt og grønnsaker. Og jeg er helt tom for melk og egg. Ja, disse stiftevarene er et must. Jeg er i en lignende båt, jeg trenger å fylle på med ting som brød, pasta og snacks. Høres ut som vi har en ganske full liste da. Dette kommer til å bli en effektiv dagligvarekjøring. Absolutt. Jeg er klar når du er, Anna. Bare gi meg beskjed, så følger jeg deg. Perfekt, la oss dra ut da. Jeg ønsker å komme dit før folkemengdene tar seg opp. Høres bra ut, gå foran. Dette kommer til å bli en produktiv ærendag for oss begge. Leksjon 2. Utvikle rutiner. Hei Anna, jeg har prøvd å etablere en mer konsekvent daglig rutine i det siste. Har du noen tips? Det er et flott mål, John. Jeg synes at det kan være veldig fordelaktig å ha en godt avrundet rutine. Definitivt. Jeg håper det vil hjelpe meg til å føle meg mer organisert og produktiv. Hvordan ser din typiske hverdag ut? Vel, jeg prøver å starte hver morgen med litt lett trening og meditasjon. Det setter en positiv tone for resten av dagen. Det høres ut som en fantastisk måte å starte på. Jeg har tenkt å inkorporere mer bevegelse og oppmerksomhet i morgenene mine. Det gjør virkelig en forskjell. Og så sørger jeg for å sperre ut tid til arbeid, ærend og fritidsaktiviteter. Det høres ut som en godt avrundet tilnærming. Å balansere alle disse elementene må være nøkkelen. Nøyaktig. Det handler om å finne det som fungerer best for deg og holde fast ved det. Konsistens er så viktig. Det kan jeg se. Jeg må eksperimentere litt for å finne ut riktig rytme og flyt for livsstilen min. Definitivt. Ikke vær redd for å gjøre justeringer underveis før du lander på en rutine som føles bærekraftig. Gode råd. Jeg vil være sikker på at jeg ikke overvelder meg selv, men at jeg fortsatt er produktiv. Absolutt. Start i det små og bygg opp derfra. Om ikke lenge vil det føles som en annen natur. Det er virkelig oppmuntrende å høre. Jeg er spent på å begynne å implementere noen nye vaner og ritualer. Jeg er glad jeg kunne gi noen nyttige tips, John. Jeg er sikker på at du vil utvikle en fantastisk daglig rutine. Takk, Anna. Jeg setter pris på at du tar deg tid til å dele din innsikt. Dette kommer til å bli en gammel sjanger for meg. Leksjon 3. Moteinspirasjon.
Det høres kult ut, Anna. Hva med Pinke? Jeg elsker hans dristige, blomster og dyreprinteseng. Og ja, Prinsestil var virkelig ikonisk. Jeg er en stor fan av hans eklektiske, kjønnsflytende motesans. Definitivt. Han hadde en så unik stil og var ikke redd for å eksperimentere med forskjellig utseende. Absolutt. Prins klarte alltid å sette sitt eget spinn på trender, og skapte noe virkelig originalt. Sikkert. Hans evne til å blande sjangre og påvirkninger var så inspirerende som kunstner. Helt enig. Mote var et annet medium som han uttrykte sin kreativitet gjennom. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan han kunne formidle så mye gjennom garderobevalgene sine. Definitivt. Prinsestil var en sann forlengelse av hans musikalske personlighet og kunstneriske visjon. Jeg er glad du setter like mye pris på motaren hans som meg. Han var virkelig en av et slag. Absolutt. Prinses innflytelse på populærkulturen, inkludert mote, vil vare i generasjoner. Jeg kunne ikke vært mer enig. Han etterlot et uutslettelig spor som fortsetter å inspirere kunstnere i dag. Leksjon 4. Møte utfordringer. Den nødssituasjonen høres veldig intens ut, Anna. Den menneskelige smerten du beskriver er ofte hinsides man kan forestille seg. Ja, John, det kan være virkelig hjerteskjærende til tider. Å møte slike vanskelige utfordringer setter vår styrke og motstandskraft på prøve. Jeg kan bare forestille meg. Det må kreves enormt mye mot og utholdenhet for å komme gjennom noe sånt. Definitivt. Men noen ganger kan selv våre mørkeste øyeblikk føre til vekst og transformasjon, hvis vi nærmer oss dem med empati og forståelse. Det er et virkelig innsiktsfullt perspektiv. Å opprettholde den medfølende tankegangen selv i møte med motgang er så viktig. Absolutt. Det er ikke lett, men det er viktig for å helbrede og komme videre på en meningsfull måte. Jeg beundrer din evne til å finne sølvet, selv i de mest utfordrende situasjoner. Den slags syn er virkelig inspirerende. Takk, John. Jeg har lært at å opprettholde håpet, selv i de mørkeste tider, kan være et kraftig verktøy for mestring og motstandskraft. Det er en verdifull lærdom. Det skal jeg huske på hvis jeg noen gang skulle havne i en lignende situasjon. Jeg er glad jeg kunne gi et litt annet perspektiv. Å navigere i livets vanskeligheter er sjelden enkelt, men å holde seg på jordet kan utgjøre hele forskjellen. Absolutt. Dine innsikter har gitt meg mye å reflektere over. Jeg setter pris på at du deler visdommen din med meg. Leksjon 5. Historiefortelling. Jeg forstår hva du mener. Selv om romanen din var inkompetent, ville forsøket på å gjenfortelle historien fortsatt tilhøre alle likt. Akkurat, John. Historiefortellingen i seg selv er en mektig og universell menneskelig opplevelse som forbinder oss alle. Det er en veldig dyp måte å se det på. Historien tilhører ikke bare forfatteren, men også leseren. Nettopp. Når vi engasjerer oss i en fortelling, bringer vi uunngåelig våre egne unike perspektiver og erfaringer til tolkningen.
Jeg elsker det. Det gjør at den kreative prosessen føles så mye mer samarbeidende og inkluderende. Absolutt. Historiefortelling er en felles reise, der både forfatteren og leseren spiller en integrert rolle. Det er en vakker måte å tenke på det. Historien blir en levende, pustende ting som utvikler seg med hver nye leser. Nøyaktig. Og det er noe av det som gjør litteratur og historiefortelling så uendelig fascinerende og givende. Det kan jeg virkelig sette pris på. Det legger til et lag med rikdom og dybde som går utover bare ordene på siden. Definitivt. Den sanne kraften til en historie ligger i dens evne til å resonere med mennesker fra alle samfunnslag, på måter både forventet og uventet. Det synes jeg er utrolig inspirerende. Det er en ydmykende påminnelse om den dype virkningen historier kan ha. Leksjon 6. Reiseovernatting. Vel, Anna, har du vurdert å bo på hotell eller Airbnb for din kommende reise? Det er et flott spørsmål, John. Jeg har faktisk veid fordeler og ulemper ved begge alternativene. Jeg skjønner. Hvilke faktorer tar du i betraktning når du bestemmer deg for hvilken rute du skal gå? Vel, jeg ser på ting som pris, beliggenhet, fasiliteter og generell bekvemmelighet. Det er alle riktige hensyn. Har du funnet noen fremstående alternativer i begge kategoriene så langt? Ærlig talt, det har vært litt blandet. Jeg har sett noen veldig fine hoteller, men prisene kan øke raskt. Jeg kan forestille meg. Og med Airbnb får du mer fleksibilitet, men kvaliteten kan variere ganske mye. Nøyaktig. Det handler om å finne den rette balansen mellom budsjett, komfort og den generelle reiseopplevelsen. Det gir mening. Har du kontaktet noen venner eller familie for å få anbefalinger? Ja, faktisk. Noen få av dem har hatt gode erfaringer med Airbnb, så jeg heller mer i den retningen. Det er et smart trekk. Lokal innsikt kan være uvurderlig når det gjelder å finne skjulte perler. Absolutt. Jeg føler at en Airbnb kan gi meg en mer autentisk, oppslukende reiseopplevelse. Jeg kan se appellen ved det. Det kan virkelig hjelpe deg med å få kontakt med den lokale kulturen på en dypere måte. Definitivt. Jeg er spent på å utforske det alternativet videre og se hva slags unike steder jeg kan finne. Vel, jeg er sikker på at du vil ta den beste avgjørelsen for dine behov. Fortell meg hvordan det går når du fullfører planene dine. Leksjon 7. Mindful movement. Jeg prøver alltid å lytte til kroppen min og fokusere på riktig justering, Anna. Det er så viktig for meg. Det er fantastisk, John. Å opprettholde mindfulness og kroppsbevissthet under trening er avgjørende. Absolutt. Jeg opplever at det ikke bare forhindrer skader, men hjelper meg også å få mest mulig ut av treningsøktene mine. Jeg er helt enig. Å være oppmerksom på hvordan kroppen din beveger seg og føles kan utgjøre hele forskjellen. Definitivt. Jeg prøver alltid å finjustere teknikken min og sørge for at jeg engasjerer de riktige muskelgruppene. Det er en flott tilnærming. Riktig form er nøkkelen, enten du løfter vekter eller gjør yoga.
Nøyaktig. Jeg vil mye heller fokusere på kvalitet fremfor kvantitet når det kommer til treningsrutinen min. Jeg beundrer den tankegangen, John. Det viser et ekte engasjement for ditt fysiske og mentale velvære. Takk, Anna. Det har vært en reise, men jeg har funnet ut at det er den beste måten for meg å holde meg motivert og skadefri. Jeg kan forestille meg. Å dyrke den sinn-kropp-forbindelsen krever konsekvent innsats, men fordelene er så verdt. Absolutt. Det har blitt en integrert del av livsstilen min, ikke bare et sjekklisteelement på oppgavelisten min. Jeg elsker den tilnærmingen. Det høres ut som om du virkelig har integrert oppmerksom bevegelse i hverdagen. Definitivt. Det har bare blitt en annen natur på dette tidspunktet. Jeg kan ikke tenke meg å trene på noen annen måte. Det er fantastisk, John. Du er en inspirasjon, og jeg er sikker på at engasjementet ditt vil fortsette å gi resultater. Jeg setter pris på de gode ordene, Anna. Det handler om å finne det som fungerer best for dine individuelle behov. Leksjon 8, The Saratoga Soda Sensation. Hei, Anna, visste du at brusen vi drikker i dag ble oppfunnet i Saratoga Springs, New York i 1853? Wow, jeg ante ikke. Det er virkelig fascinerende. Hva er historien bak oppfinnelsen av brus i Saratoga? Vel, det sies at en multimillionær ved navn Cornelius Vanderbilt var på besøk i området og kom over det naturlige kullsyreholdige i kildevannet. Interessant. Så han bestemte seg for å tappe og selge det som et kommersielt produkt. Nøyaktig. Vanderbilt anerkjente potensialet og begynte å markedsføre Saratoga Soda som en helsetonikk. Det er smart. Å utnytte de naturlige mineralegenskapene til kildevannet var et smart forretningstrekk. Definitivt. Det ble en sensasjon, med folk som strømmet til Saratoga Springs for å oppleve det kullsyreholdige vannet. Jeg kan tenke meg at det var ganske nyheten på den tiden. Det må ha vært et stort gjennombrudd i drikkevarebransjen. Absolutt. Saratoga Soda baner vei for den moderne brusindustrien slik vi kjenner den i dag. Det er veldig kult. Det er utrolig hvordan en entreprenørs visjon kan føre til en så varig innvirkning. Sikkert. Den ydmyke begynnelsen i Saratoga Springs forvandlet til slutt måten verden drikker på. Leksjon 9. Hedre de falne. Vov, Anna, det er noen kraftige ord, og foran meg er mennene som satte dem der. Dette er guttene til Point to Hook. Ja, John. Det er en gripende hyllest til de modige soldatene som offret alt for å forsvare våre friheter. Definitivt. Bildene av å stå foran gravene til disse unge mennene er utrolig rørende. Absolutt. Det er en dyster påminnelse om den store belastningen krig kan ta, selv generasjoner senere. Jeg kan bare forestille meg vekten av den opplevelsen og hedrer deres minne og arv. Det må være både ydmykende og hjerteskjærende. Å stå i nærværet av slike dype offer. Du har rett. Det er en sterk kontrast mellom freden i nåtiden og fortidens redsler. Faktisk. Disse minnesmerkene tjener som et kraftig bevis på de menneskelige kostnadene ved konflikt.
Definitivt. Vi skylder så mye mot det og overbevisningen til de som kom før oss. Absolutt. Det er vår plikt å bevare historiene deres og sørge for at deres ofre aldri blir glemt. Godt sagt, Anna. Å hylle våre falne helter er det minste vi kan gjøre. Leksjon 10. Sunn snacking. Det er kjempebra, Anna. Hva er noen av sunne favorittsnacks som du liker å nyte? Å, jeg har så mange. Jeg er en stor fan av frisk frukt, som epler, bær og bananer. De er den perfekte naturlige sedmen. Å, de høres deilige ut. Jeg liker også veldig godt ting som gulrøtter og hummus eller selleri med peanøttsmør. Enam, det er også gode alternativer. Jeg elsker også ristede kikkerter eller edamame for en velsmakende crunch. Det er fantastiske ideer. Jeg har prøvd å innlemme mer proteinrike snacks i det siste. Det er et flott mål. Gresk yoghurt med granola eller nøttesmør er en annen favoritt av meg. Å, det høres veldig tilfredsstillende ut. Å holde snacks næringsrik, men likevel velsmakende er nøkkelen, er det ikke? Definitivt. Det handler om å finne den balansen mellom sunnhet og nytelse. Absolutt. Har du noen tips for å gjøre sunn snakking lettere å holde seg til? Vel, jeg synes at forberedelse på forhånd, som å kutte opp grønnsaker eller porsjonere ut nøtter, er veldig nyttig. Det er en smart strategi. Å ha de sunne alternativene lett tilgjengelig gjør hele forskjellen. Leksjon 11. Eventyrlige fotturer. Forrige måned gikk jeg en ganske anstrengende sti opp i fjellet. Det var definitivt en tøff en, men så givende. Å, det høres utrolig ut. Jeg elsker en god utfordrende tur som virkelig presser deg fysisk og mentalt. Jeg også. Denne spesielle stien hadde noen bratte stigninger og tekniske partier som virkelig fikk hjertet mitt til å pumpe. Jeg kan forestille meg. Følelsen av prestasjon etter å ha erobret en slik fottur må være utrolig. Absolutt. Utsikten fra toppen var bare fantastisk, det gjorde alt det harde arbeidet verdt. Jeg vedder. Det er noe så spesielt med å oppleve naturen på de høyere høydene. Definitivt. Det er som om du er på toppen av verden med et helt nytt perspektiv på omgivelsene dine. Jeg kan bare forestille meg. Hvilke andre eventyrlige turer har du vært på i det siste? Vel, bare forrige uke tok jeg tak i en virkelig naturskjønn sti langs kysten. Terrenget var ganske ulendt, men havutsikten var fantastisk. Å, det høres magisk ut. Å kombinere utfordrende fotturer med vakre naturomgivelser er det perfekte eventyret. Helt. Det er en så fin måte å holde seg aktiv og engasjert samtidig som man setter pris på naturen. Jeg er helt enig. Den slags opplevelser er virkelig bra for kropp og sjel. Kunne ikke sagt det bedre selv. Jeg er alltid på utkikk etter nye stier og utforsker, kanskje vi kan takle en sammen en gang? Leksjon 12. Offentlig transport. Perfekt, Anna. Vet du hvilken buss jeg bør ta for å komme meg til jernbanestasjonen?
La meg tenke. Basert på ruten, vil jeg anbefale å ta buss 42. Den går direkte til sentralbanestasjon i sentrum. Fantastisk, 42-bussen fikk det. Og hvor lang tid tar vanligvis bussturen herfra? Hvis jeg ikke husker feil, har 42-bussen en ganske direkte rute, så turen bør være på rundt 20–25 minutter, i eller ta. Flott, det er veldig nyttig å vite. Jeg vil sørge for at jeg gir meg selv nok tid til å rekke toget. Definitivt. Og bussen går ganske ofte, så du skal ikke måtte vente for lenge på holdeplassen. Fantastisk. Er det et bestemt busstopp jeg bør se etter for å ta 42? Ja, den nærmeste er bare et par kvartaler ned på Main Street. Det er den rett før krysset med Park Avenue. Greit, Main Street og Park Avenue. Jeg setter stor pris på at du leder meg gjennom alle detaljene, Anna. Selvfølgelig hjelper jeg gjerne til. Gi meg beskjed hvis du trenger andre tips for å navigere i kollektivtransportsystemet her. Vil gjøre det, tusen takk. Jeg føler meg mye mer forberedt på å komme meg til jernbanestasjonen nå. Utmerket, jeg er glad jeg kunne gi den informasjonen du trengte. Ha en trygg og rolig tur. Takk, Anna. Jeg skal garantert fortelle deg hvordan det går. Leksjon 13, teknisk feilsøking. Å, Anna, det ser ut som internettforbindelsen min er nede. Dette er ikke bra. Å nei, virkelig. Det er så frustrerende. La meg ta en titt og se om jeg kan hjelpe deg med feilsøking. Jeg har prøvd å starte ruteren på nytt, men den kobler seg fortsatt ikke til for meg heller. Ikke sikker på hva problemet er. Greit. Vel, det første jeg vil foreslå er å kontakte internettleverandøren. God idé. Jeg ringer dem og ser om de kan hjelpe oss med å finne ut av problemet. Stor. I mellomtiden, er det noe annet jeg kan gjøre for å hjelpe deg mens vi får ordnet opp i dette? Du vet, det kan være nyttig hvis vi kunne prøve å koble enheten inn til nettverket, bare for å isolere hvor problemet er. Absolutt, la meg prøve det. Ok, enheten min kobles til. Så det ser ut til at problemet er isolert til utstyret ditt. Jeg skjønner, det begrenser det. Leverandøren må nok sende en tekniker for å ta en titt da. Avtalt. Det er sannsynligvis det beste neste steget. Jeg er glad for å være på linjen med deg mens du får det ordnet opp. Fantastisk, det setter jeg stor pris på, Anna. La oss få løst dette tekniske problemet pronto. Leksjon 14, Tropical Getaway. Hei Anna, jeg vurderte å besøke et tropisk reisemål som body for min neste ferie. Hva synes du? Bali ville vært et fantastisk valg. Strendene, kulturen, maten, det er virkelig et paradis. Det har jeg også hørt. Jeg er bare tiltrukket av ideen om en eksotisk, avslappende ferie. Absolutt. Bali har en så unik, tilbakelent stemning som er perfekt for å lade opp batteriene. Det er akkurat det jeg ser etter. Litt sol, litt eventyr og mye tid til å slappe av.
Det høres ut som den perfekte turen da. Bali tilbyr det beste fra begge verdener, ro og spenning. Fantastisk, jeg blir mer begeistret for det jo mer vi snakker. Noen må se anbefalinger for Bali? Å herregud, hvor skal jeg begynne? De hellige templene, de pittoreske risterassene, de fantastiske fossene. Wow, det hele høres utrolig ut. Den naturlige skjønnheten der er bare uten sidestykke, er det ikke? Definitivt. Og folk er så varme og imøtekommende også. Du vil garantert få en fantastisk kulturell opplevelse. Da er det avtalen for meg. Bali høres mer og mer ut som den ideelle tropiske flukt. Leksjon 15. Sikkerhet først. Jeg elsker det, Anna. Vi bør også sørge for å ha sikkerhetstiltak på plass for festen. Absolutt, det er et godt poeng. Sikkerhet bør definitivt være en topprioritet da vi planlegger alt. Definitivt. Vi vil at alle skal ha det fantastisk, men vi må også sørge for deres velvære. Nøyaktig. Ting som riktig belysning, klare nødutganger og førstehjelpsutstyr vil være avgjørende. Definitivt. Og kanskje til og med vurdere å ansette sikkerhets- eller arrangementspersonale for å overvåke mengden. God idé. Det ekstra laget med tilsyn kan langt på vei holde festen trygg og kontrollert. Absolutt. Vi må også tenke på ting som brannslukningsapparater og nødkontaktinformasjon. Flotte forslag. Jo mer proaktive vi kan være med sikkerhetstiltak, jo bedre. Avtalt. Det kan legge til litt mer arbeid på forhånd, men det er så verdt det for å ha fred i sinne. Fullstendig. Våre gjesters komfort og trygghet skal være grunnlaget for hele arrangementet. Godt sagt. Ok, la oss sørge for at vi dekker alle våre baser på sikkerhetsfronten. Leksjon 16. Sunne vaner. Hei Anna, jeg har følt meg mye mer energisk og bare generert sunnere i det siste. Det er fantastisk å høre. Det er alltid så oppmuntrende når vi begynner å se positive endringer fra innsatsen vår. Definitivt. Jeg har forsøkt å være mer bevisst om kostholdet og treningsrutinen min, og det gir virkelig resultater. Det er fantastisk. Å ta en proaktiv tilnærming til helsen din er så viktig, spesielt i disse dager. Absolutt. Jeg har funnet ut at små justeringer av mine daglige vaner har gjort en stor forskjell. Jeg er glad for å høre det. Kan du dele noen av de spesifikke endringene du har implementert som har vært nyttige? Vel, jeg har prøvd å innlemme mer hel, næringsrik mat i måltidene mine, og jeg har forsøkt å bevege kroppen litt mer hver dag. Det høres ut som gode strategier. Fokus på sunn mat og regelmessig fysisk aktivitet er nøkkelgrunnlaget for generell velvære. Definitivt. Jeg har også prøvd å være mer oppmerksom på mine søvnvaner og stressmestring. Utmerket poeng. Disse faktorene er så avgjørende for å opprettholde balansert energinivå og velvære. Nøyaktig. Det handler om å finne den helhetlige tilnærmingen til helse og velvære. Vel,
Det høres ut som du virkelig er på rett spor, John. Fortsett med det gode arbeidet. Jeg er glad for å høre at du føler fordelene. Takk, Anna. Det har vært en reise, men det er så verdt det. Jeg føler meg bedre enn jeg har gjort på lenge. Det er fantastisk. Konsekvente, sunne vaner kan gjøre en så positiv forskjell. Jeg er stolt av deg. Setter pris på det, Anna. Her er til fortsatt fremgang på velværefronten. Leksjon 17. Finne reisetilbud. Hei Anna, jeg prøver å bestille en reise, men jeg er ikke sikker på hvordan jeg får de beste tilbudene på hoteller og flyreiser. Flott spørsmål, John. Når det gjelder å finne reisetilbud, synes jeg det kan være veldig nyttig å bruke nettsteder som Expedia eller Booking.com. Ah ja, de store reisebestillingsplattformene. Jeg har hørt at de er gode for å sammenligne priser på tvers av forskjellige leverandører. Nøyaktig. De lar deg enkelt søke og sammenligne alternativer for å finne de rimeligste prisene. Det er en smart strategi. Jeg må sjekke ut disse sidene når jeg begynner å planlegge turen. Definitivt. Et annet tips er å være fleksibel med reisedatoer hvis mulig. Å justere timeplanen din selv litt kan føre til store besparelser. Godt poeng. Jeg må leke litt med datoene og se hvordan prisene svinger. Absolutt. Og ikke glem å registrere deg for prisvarsler fra bookingsidene. På den måten blir du varslet hvis prisene faller. Utmerket idé. Jeg skal sørge for å gjøre det. Jeg ville hate å gå glipp av mye. Nøyaktig. Og selvfølgelig er det alltid en god idé å lese anmeldelser fra andre reisende. Det kan hjelpe deg å identifisere de beste alternativene. Det er en smart tilnærming. Jeg vil være sikker på at jeg ikke ofrer kvalitet for en lavere pris. Absolutt. Å ta deg tid til å gjøre research vil sikre at du ender opp med en fantastisk tur til riktig pris. Jeg setter stor pris på alle nyttige tips, Anna. Jeg føler meg mye mer forberedt på å takle bestillingsprosessen nå.